dette er historien om badekaret til Pelle. Ikke bad i badekaret til Pelle. Hvorfor ikke spør du vel la meg få? Y'all act like you never seen a white person before. Jaws all on the floor like Pam, like Tommy just burst. I'm a cucumber! What the f***? Sprekk. Begge øya spretter ut. Og meg tenker Arne.